Med fire bokstaver skrevet i taksteinen på taket, vet man at man har funnet fram. Vi har nemlig reist til Åsnes i Solør, nærmere bestemt Grenna Hof og gården Søndre Borg. Her skal vi i løpet av de neste minuttene bli kjent med Einar Borg, gårdsdrifta og maskinparken hans. Ja, her produserer vi Brage Bygg, som er frøken som tilfelleskjøpet på 2100 mål, og så er det 300 mål med potiser som er til Moru og til Coop. Ja. Så et relativt enkelt vekstskifte. Det kan du si, ja. Flytter potetene rundt. Hvis vi går noen generasjoner tilbake da, så var Borg, det var rett og slett ett bruk det. Det var det. Det var vel så langt tilbake som tippoldefaren min. Hadde tre galer og var dyrlege. Hadde hovedbølet sitt på andre sjælevær på østsida, og så hadde han de tre galene, ja. Og fikk to døtre og tre sønner, og jinten fikk lov til å gå på skole på Hamar og bli lærerinner, mens gutta fikk gala etter alder. Så den eldste fikk den største, og den mellomste fikk den midtre, som er nabogaren her, og min oldefar Einar, som jobber kvaliteter, fikk den minste som vi er på nå. Og siden den gang så har det skjedd ganske mye utvikling her på bruket. Det har det vel, ja, både i areal og maskinpark. Og bygninger for så vidt. Det, er jo, det som er bak deg der er jo gammel fjøs, så det er jo nå redskapshus, blant annet. Ja. En kan vel ikke si annet enn at arronderingen rundt her, det må være helt prima. Ja, her er det jo sandholdig silt, så godt som overalt. Og ikke en eneste stein i bakken, vet du. Det er, vi sier jo det, hvis vi finner en stein, så er den tilkjørt. Da er det, der har det stått et eller annet, et hus eller ja, noe. Den kommer ikke oppe fra bakken i hvert fall. Her er det sand til Kina. Og skiftene dine i størrelse, fortell litt om sånn sett. Ja, det er jo alt ifra, det minste er vel 12 mål, 10-12 mål. Og det største er jo det du har bak deg her, som er til gard rundt garn. Det er jo 550 mål i et skifte. Og det er jo da på det lengste en kilometer. Så det er rasjonell kjøring. Behagelig. Av det arealet du driver, da, hvor mye er det du eier av det? Cirka halvparten. Ja. Rett under halvparten blir det vel, ja. Så i omkrets rundt gården, hvor langt kjører du for å drive jord? Jeg kjører på det lengste 4 kilometer. Ikke noe lenger i hvert fall. Så det er forholdsvis, jeg har ikke mye tomkjøring. Vi har jo besøkt deg gjennom årets vekstsesong da, fra våren og helt fram til nå innhøstinga. Fortell litt hvordan årets vekstsesong har vært. Jo, den har egentlig vært fin. Den kom en gang litt senere enn planlagt på grunn av såmaskinen som var litt forsinket, men det kjørte vi jo for så vidt inn igjen. Jeg ble ferdig på mai måned med å så i år også. Så er det jo ikke noe mål i seg selv å være alt for langt frem med såing heller. Den skal jo treskes likt på en måte. Det setter jo en begrensning der. Og så ble det litt regn det under såinga. Det trengte vi, absolutt. Så det lille som druknet, det kompenserte for resten som skreik etter vatten. Så det, jeg var egentlig fornøyd med det regnet som kom da. Og sommeren har jo egentlig vært fin. Den, det har jo regnet, men det er nok veldig lokalt, for at her har det jo kommet bra med millimeter, men det har ikke kommet noe styrtregn. Det har liksom kommet pene mengder per time. Så ikke legge det å prate om i år. Potetene har jo trengt regnet sitt, så det var jo fint. Måtte det bli sånn hvert år. Ja. Det er jo en grunn til at vi har besøkt deg i flere omganger, da, og det er blant annet litt ny investering i blant annet såmaskinfronten. Det stemmer. Jeg kjøpte en Morsbrunto 6 DC, 6 meter såmaskin som har 6-åndstegning på hver sålapp, 40 sålapper. Som har vært spennende å følge. Ja, jeg er fornøyd med den. Det har kommet bra, og en annen fordel som jeg også har med den kontra noen konkurrenter er jo at den må ha muligheten til å legge gjørsel fra gjørseltanken som startgjørsel med kønne. Så jeg kjørte vel på mellom 18% og 14% hjemme 2.23.10 som startgjørsel sammen med kønne. Så med 18 kilo Bragebygg på målet, og så har jeg kjørt 5.50 kilo
med 223-10. Og av de 55 kilo så 18-20% lagt som startgjørsel. Ja. Så får vi se. Det må vi kanskje ha det over et par år for å se om det blir noe bedring, men de som har kjørt sånn type maskin før har jo sagt at de har jo bare skrudd opp gjødselmengden som går til såkøyene for hvert år egentlig. Så da begynte jeg, dere andre har fortsatt. Spennende, men la oss bare begynne med da starten på hvordan du gjør til for neste års avling. Hvis du forteller altså, hvilke strategier har du fra du har høstet kønnene til du begynner å etablere på nytt? Ja, da starter jeg med en Lemken Helidor som jordbearbeiding. Starte prosessen tidligst mulig, liksom fylles opp på en min da. For det går jo ofte en måned før plogen i bakken med tanke på at potetene skal opp og det tar den tiden det tar. Ja, så da fjerner det stubben og starter nedbrytinga og tar ønsket og uønsket matre på hjulet. Og da det grunn bearbeiding som gjelder? Det forholdsvis grunn, ja. Det liksom å bare få rot i det og stoppe det som og få det ned, ja. Og den harva har du jo kjørt med i 4 sesonger nå. Hva har erfaringene vært så langt? Ja, bra. Som Lemken generelt så er de gode på slitedeler. Samme med plogen er jo egentlig kjempeimponert. Jeg har jo også kjørt med i 4 år vel, og enda ikke rørt å spise på denne nå. Nei, for plogen er jo da redskapet du kommer etterpå med, og den kjører du konsekvent på hele arealet, eller hvordan er det? Kjører så godt som hele arealet. Jeg har et par skifter som, med litt skråning og slike ting som har gatt å ligge, som jeg vårpleier. Ja, eller så pleier jeg, ja, alt sammen. Hvert år. Hva er tanken bak? Tanken bak er jo, nei, jeg har trua på pleying. Det starter på ny frisk og vender jorda og ja. Og når du skal over såpass med areal da, så er du avhengig av litt kapasitet, så du kjører med en 8-skjærs plog. Stemmer det. Og det er nok mange som har stusset på det kanskje, men jeg har jo 3 skifter som er, ja, 2 av dem er over 1 kilometer og 1 er tett oppunder 900 meter, så du blir jo rasjonell. Ja, det blir kaldt etter hvert, så det du sier, det er ikke hvert år jeg har fått pleggd alt, for at det rett og slett, du kan pleie litt i snøen, det er ikke det, men blir det for hardt i bakken, så er det stopp. Så det er hele tiden et kappløp med værgudene, både vår og høst. Bakgrunnen for at du valgte å investere i en sånn Lemken semiplog? God selger. Nei da, det er som vi har pratet om flere ganger egentlig, det var mange poenger. Vendinga var en ting, der var Lemken gode. Trenger ikke, selv om det er en lang plog, stor plog, så trenger de ikke store plassen på å snu rundt seg selv egentlig. Og så skrøt de jo til slitedeler, men jeg kan skryte, ja. Det var bedre enn det de sa kanskje. Ja, jeg er imponert. Ja, for i dette jordsmånet her, så er det vanlig å måtte bytte litt slitedeler. Ja da, på den forrige plogen jeg hadde, så bytte jeg før hver sesong, eller snudde da. Snudde spissa, og så gikk det med 2 sesonger da. Og da var det jo mindre areal også, så jeg kjører jo mer nå enn da jeg hadde forrige plogen. Så går du vinteren i møte, og alt areal ligger i pløksle, og da, når vi da kommer til våren, hvordan gjør du til såbedet da? Da gjør det såbedserv. Ny for året den er for så vidt. Ultima, 9 meter. Og så når den har gjort jobben sin, så er det såmaskin. Ja. En eller to ganger med harva, eller hvordan? Stort sett en. Klart, det blir jo et par drag ekstra i plogfaren ut, men legger dette på skrå. Så nei, jeg kjører en gang. Om det ikke er noe spesielt. Det er jo en ganske solid og tung harv. Hvordan opplever du at den jobber? Jeg er fin jobb. Ja, det er første gangen jeg har multiverv, så det var jo spennende det. Men jeg hadde jo prøvd den før, så det var jo ikke helt nytt. Men nei, absolutt. Står til forventningene. Det er det viktigste. Ja.
Og så til slutt så går jo såfrø I bakken, og det plasserer du ganske presist med en pronto. Fortell litt om bakgrunnen for det valget av såmaskin. Nei, det var ikke noe lett valg, for jeg hadde jo, jeg vurderte jo Vederstad, har jo kjørt Vederstad I mange, mange, mange år, og var kjempefornøyd med Vederstad. Det nå var jo, der har jeg ikke byttet mye slitedeler, altså. Det har jeg ikke. Og det går jo, jeg visste jo at jeg skulle ha en 6 meter, og det går jo en del Vederstad 6 meter rundt der. Så var det det med Selvgren, da, som... Det jo greit å sjekke mulighetene sine. Du jo hverken gift med noen traktormerke eller noen ting, selv om det går I mye samme traktorer, men ikke gift med banken og ikke gift med forsikringsselskapet, så det lov å se andre muligheter. Så da gikk jeg mange runder med meg selv, jeg gjorde det. Men det var jo det med at Horsen har jo seksjonsstenging på hver sålab, det det ingen andre som har. Det var jo tiltalende, og så var det det med startgjørsel, at du kan legge legge gjørsel som startgjørsel. Det har vel heller ikke den største konkurrenten. Så jeg bestemte meg over 2:30 på natta, for jeg hadde en frist I forhold til fabrikken I Tyskland. Om jeg skulle få den I år, så skulle den produseres, og der var fristen dagen etter. Så jeg lå lenge og googlet, og det hadde jeg gjort før også. Jeg hadde sett på YouTube-videoer, det hadde jeg sett før også. Det var ikke helt avgjørende, absolutt ikke, men jeg har jo alltid sett på Jarlsberg som innovativ og driver stort. Og de hadde jo også en video, ikke med seksjonskontroll, men med pronto. Jeg tenker at de har helt sikkert, som mange andre, gått mange runder med seg selv. Og kjører I hvert fall ikke noe tull på Jarlsberg, har jeg inntrykk av da. Det hjalp. Så ja, det... Nei, jeg tok det valget. Og det var jo da en av de to første maskinene vi har fått I Norge med det rope-kontrollsystemet hvor vi kan skru av og på per lab. Mm. Og hvordan har dette fungert? Jo, det har fungert bra da. Det jo spennende å se på det når det kommer opp igjen. Det jo da det finest, når du ser at han liksom stenger. Nå sådde jeg jo 5 runder rundt først. Det jo selvfølgelig mulig å kjøre GPS. Mer GPS enn det jeg gjorde. Jeg kjørte jo på GPS, men, og så venteeggen til slutt. Men det blir jo brei maskin, så blir det jo mindre tråkking I venteeggen. Og jeg ser vel det nå at jeg har vel hatt venteegger som har vært mer tynn. Da. Selv om selvfølgelig har jeg hentet at jeg har vel lett I venteeggen her. For å løse opp litt. Ja. Når dette spirer da, så du fornøyd med hvordan ting har vært plassert? Ja, absolutt. Det så veldig fint ut. Jeg har jo følt med på det, og det jo fascinerende å se at sålabbet har stengt når de skulle. Det de ikke har gjort det, der det vel maskinføreren som har vært litt ivrig. Du må jo ha lik hastighet ut og inn der du krysser. Så jeg la vel inn 5 kilometer jeg, ut og inn av der jeg hadde sådd venteeggen min da, I mitt tilfelle, ja. Men det kan du jo stille på 4 og 3 og 10 og det, hvis du vil det. Men jeg følte at 5 var en grei hastighet. Så det jo da perioden da, fra dette spirer og til innhøsting som vi har kommet til nå. Hvordan følger du opp med tanke på gjørsling og sprøyting og plantevern generelt? Nei, det du må jo følge med på åkeren da. Og når det insekter, så kjører du på det selvfølgelig, og ugrassprøyting. Jeg har vel kjører vel to sprøytinger jeg har gjort I år på kønne. Ja, potisen får jo litt mer med tørråten sin og varslet og I forhold til det, men jeg har vel ikke overgjørslet noe åker I år. Nei. Du kjører kun gjørslet sammen med såkornene I såmaskin? Ja, I år har jeg gjort det. Kjørt de 55 kilo det du har fått, ja. Hva tenker du I forhold til delt gjørsling? Det sesongavhengig? Jeg kjører vel 55 kilo. Det har jeg gjort I mange år. Det vel nesten arvet etter far min egentlig, å kjøre den mengden. Men nei, det jo et regnestykke. Jeg har jo flere år overgjørslet jeg, men ja, litt sesongbetinget. Helt sikkert. Det sikkert ikke mulig at jeg rett. Fasiten, den, ja, det vet jeg ikke. Det jo kost nytte.
Og når du dyrker brage, altså samme kornarten eller kornslaget overalt, ser du noen variasjoner I hvilke utfordringer du får fra skifte til skifte, eller? Ja, det jo ikke alle skiftene som det potis, vekstskifte med potis på. De små for eksempel blir jo ikke det, altså det jo ikke, ja, det finnes jo, altså vekstskifte hadde jo vært bedre enn bygge til bygge til bygge til bygge, det blir jo det. Men det funker, ja. Så hvilke avlinger, avlingsnivå du sikter imot? sikter imot eller får? Nei, men altså for mellom 450-500 kilo I snitt, det tenker jeg en plass. Da blir det 4-75 da. Men ja, det vet man når ferdig. Man har havnet på, og så må man regne snittet. Med en del skifter så jo ikke all jorda like feit, så det jo snittet til slutt som arbeider hva du sitter igjen med. Det ikke, kan ikke regne snittet bak utedassen, der det alltid bra åker. Ja. Du jo såfrøprodusent, så alt du dyrker, det det jo noen senere som skal så. Ja, stemmer. Hvilke ekstra utfordringer eller muligheter gir det? Det jo at jeg må gå luke åkeren min, da. Jeg går jo alle åkeren min og ser etter andre sorter. Og flogavre, men gudskelov ikke vært borte den. Men det kan jo hende at det, havren stekker seg jo litt over etter hvert, så den jo lett å se, men... Du blir jo blind etter hvert nesten der også, for at du ser jo ikke skogen for bare trær, men... Så jeg går en runde I åkeren, og så går jo felleskjøpet en runde etterpå. De jo mannsterke, altså det går jo fort. Kontra meg, som stort sett går alene, eller han med en. De kommer jo 6-7-8 stykker, så det jo... Det skjønner jeg jo, for det var jo mange åker de skal gå. Ikke bare meg. Så det jo det. Og så sender jo inn prøver da, til felleskjøpet, som tar test av... Ja. Spireevne blant annet jo viktig når det skal jo bakken av neste år. Så jeg kan jo blant annet ikke kjøre glysofat I åkeren min, for det dreper jo spireevne. Så jeg kan jo ikke rundhjulsprøyte moden åker, som mange andre kan da. Ja, og kveka kan stedvis være litt utfordrende, eller? Jeg kan jo det. Jeg kjører jo etter jeg har treske og slipper det til litt av, og så kjører jeg jo noe rundhjul I hvis det blir noen grønne flekker. I fjor kjørte jeg rundhjul på alle skiftene, før jeg venter litt og herver at etterpå at det må jo få virke litt. Og ugraset må jo få komme litt først igjen, så ja. Men jeg har jo noe ugras I år også, det har jo det. Men det jo fortsatt ikke noe alternativ å kjøre rundt opp I åkeren, stående åker. Men stående åker har det vært mye av, så det har vært fine treskeformer. Det har jo det. Jeg har jo stråforkort til alt. Kanskje, eller bortsett fra tre skifter som ligger der det litt tørt, der det aldri blir lengst takse uansett. Ellers har jeg stråforkort og alt, og ikke har jeg hatt mye legd I overlappen heller, og det tror jeg kanskje jeg tilegner sommersyn og værforholdet. Men det skal jo I praksis ikke bli overlapp. Nei, det akkurat det, og det har vært lite også, ja. Så da, men vi får se neste år igjen. Men ja, jeg tror det, at det en medvirkende faktor, absolutt. Nå jo treskerne I gang ute på jordet, og du ligger godt an forløpig med skurhånda. Ja, jeg har vel 800 mål å skjære. Så med dette været her som har vært nå og skal være litt fremover, så dette helt fint. Jeg har jo skuret ned på 13,5%, så det jo helt innertid. Det jo bare å blåse kaldt på det, og trenger ikke så mye varme det. Skal ikke ha så mye varme, heller. Da går det lett å få treska, og denne oppgaven utføres med en leksion. Fortell litt om erfaringene knyttet til den. Jo, den har jeg vært veldig fornøyd med. Den har jeg jo også arvet etter, eller for så vidt kjøpt, av faren min. Den vel en 2009-modell, mener jeg det Så nei, den bare ordentlig fornøyd med. En tresker bør jo gå når den skal. Skal ikke være så mye feil med den når... Det tresker mer, så skal treskeren gå, uten tvil. Ja. Med det arealet, da, hvor mange
timer eller dager är det du regner med att gå med till skurorna? Ja, jag vill väl anslå jag brukar fort en 3 veckor på tresking. Timer har jag väl egentligen inte tänkt så fælt på, men det kan fort bli 150 timer det. På en säsong, ja. Förnöjd med kapaciteten? Ja. Det är. Och du lägger ju allt könne på eget lager och då ska det ju gärna vara fint rensat och ja, en god kvalitet på det och snära att få stilt in den maskin så att du får den varan du önskar. Ja, det är lätt. Det gör det från hitta om allsammen. Det är så enkelt. Även om maskinen inte är helt ny. Ja. Logistikken fra jordet da, fortell litt om hvordan du har lagt opp det og videreutviklet, får man si da, for bak oss her nå så har du jo noen nye investeringer. Ja, det en ny silo fra Sukup, som jeg kjøpte gjennom grønt maskin, som tar 1130 kubikk. I bygg så tilsvarer vel det 790 tonn, og jeg leverte 750 tonn i fjor, så da... Men da har jeg mer areal i år da, for all del, men nå har jeg noe å gå på. Absolut. Nej, så treskeren går, har en som kör den och så har jag en som flätter hängare och kommer hit och så är möller själv. Jag skulle gärna treska själv, ja, men med alla de knappar och någon måste stå i stöv och. Det är kul att treska så det kul att köra traktor då fram och tillbaka, men tar drittjobben själv för kalla det. I år är det ju så enkelt då när du kan treske på så pass fin fuktighet, men vanligtvis så kör du allt genom törker och hurdan logistiken sånt sett här på tunet. Kör igenom med varmluftstörker, ja, som börjar sedan 70. Ja. Och då är det ju liksom systemet där så måste jag fylla upp och ta ut det som är tört under, så där på törre förhåll sånt som det har varit nu, så jag kör den hela dygnet, så då är det ut var halvannan timme och så är ute i 3 kvarter och så är det in och sova i halvannan timme och så är det ute igen 3 kvarter och så är det sån för att hålla kapaciteten i en ting och för inte stoppa törka, men för att vara klar ha tagit undan buffern från kvällen för när det står 5 hängare med kön och har någon treceller där inne som det är rått kön i, så ska det helst hängare vara tomma och klara till dagen efterpå. Men med ny silo så blir detta lite annorlunda. Ja, nu säger ju det att jag när jag köpte mig lite sömn då. För nu är det liksom han blir inte helt borta. Jag ska ju bruka den, men jag behöver inte köra den lika hårt. Så med den nya så är det ju att tippa och trycka på knappen och gå och lägga sig. Det blir deilig. Når du da legger inn dag etter dag, uke etter uke i den siloen, forklar litt rett og slett hvordan tørkeprosessen fungerer. Ja, det er jo oppi den så er det jo en, går det jo 4 røreskruer som går 360 grader rundt og ut og inn, som rullerer at kønnet da hele tiden er, eller at det som ligger på bånd havner på toppen. Og så sitter det noen følere der da, som måler lufta, for luftfuktigheten av det som kommer opp, som blir tørke. Som her på en skala da, som når luftfuktigheten tilsvarer det, så er det kønnet som er nede der 13,5% som jeg har stilt den til da. For du som er såkornprodusent, du har igjen for å tørke det litt ekstra? Ja, 13,5% er innertyer levert, men ja, men 14% er elever med det også, absolutt. Du har jo, alt er brage, men det er litt indeling, for du har også noe som er såkalt prebasis. Ja, jeg har sådd i år 300 mål med bragebygg prebasiskønn, ja, fra Graminor. Ny versjon skal det være, ja. Så det må jeg skille litt på, da. Det har skjedd ganske mye utvikling her på gården siden du tok over for 6 år siden. Hvordan ser fremtiden ut videre? Nei, nå tror jeg vel investeringsnivået mitt har nådd en del år fremover. Jeg føler meg godt skodd nå da, både på traktorfront og redskapsfront, men det skjer jo stadig med utvikling, så det må jo stå i stil da. Alt sammen, men jeg er bra skodd nå, det føler jeg.
Så får vi se vad framtiden bringer, men treskeren 11 år. Nej, da den klarer seg den. Vi får se. Ja. Tillegg til å være gårdbruker, da, så har du litt jobb ved si, men fortell litt om da valget du har tatt i forhold til yrkesretning. Ja, jeg gikk fengselsskolen for 15 år siden. Og bodde mange år i Østfold før jeg tok over gården. Da var jeg rekt nok hjemme i vår og høst og hjalp til, men jeg visste jo det at jeg skulle hjemme igjen. Så det var greit å få gjort noe annet. Så nå jobber jeg fortsatt i fengsel, men kun på vinteren. Ja. Jeg bruker å si det at alle kan ikke kjøre snø. Ikke hvert år det snør heller. Og så er jeg vel ganske sosialt anlagt, så jeg synes det er fint å ha mange kollegaer å spille på, ja. Fordi at du skulle ta over gård, det var bare bestemt? Det var vel ikke bestemt. Jeg fikk jo et valg. Jeg har jo en yngre bror, så jeg husker ikke hvor gammel en far var da vi hadde praten første gangen. Men jeg har vel visst det ganske lenge. Jeg kjørte traktor ganske sent da. Jeg var vel langt over 16 før jeg kjørte traktor. Satt på en traktor også, faktisk. Min far hadde en streng far igjen, min bestefar, som med x antall ulykker som var på den tida med unger som ble påkjørt eller datt ut av traktor og da for så vidt. Så det var policyen her på garden var sånn. Så da ble det en sen start. Sent men godt. Men allikevel så kom engasjementet og interessen? Ja da, han gjorde det. Det er jo spennende å følge utviklingen. En ting er jo maskinparken og det som er den utviklingen. En annen er jo det som skjer i jorda, gjennom sesong. Nei, jeg angrer ikke på det. Men jeg hadde et valg, ja. Bra lykke til videre. Takk for det.